La oss ta et eksempel på beregning av tangentplan. Eksempelet jeg tenkte å ta for meg, det er f av xy lik x i andre pluss y i andre. Jeg har forsøkt etter beste evne å skissere denne flata som beskriver grafen til f av x. La oss prøve å finne tangentplanet i punktet 1, 0. Og hvilken verdi er det vi skal da ha på z-aksen? Setter vi inn 1 der, får 1 i andre pluss 0 i andre, det er 1. Så da skal det stå 1 der. Så vi har nå a er 1, b er 0, og f av a, b er dermed 1. Så la oss finne tangentplanet til denne flata i dette punktet. Ja, vi tar først og så finner vi en partiell derivert av f med hensyn på x, og den er da lik 2x. Vi deriverer jo første ledd der og får 2x, og andre leddet det er jo en konstant å regne når vi deriverer med hensyn på x. F, y, altså den partiell deriverte av f med hensyn på y, den er da tilsvarende 2y. Og hvis vi går litt tilbake og så ser på selve uttrykket vårt, så ser det sånn her ut. Vi har z er lik f av ab, det blir jo veldig lett å finne, for den vet vi jo er lik 1, og så skal vi plusse da med den verdien her i punktet ab. Så det er vi nødt til å se på. F av fx i punktet AB 1, 0. Hva er det for noen ting? Og hva er fy i punktet 1, 0? Jo, det er bare å sette direkte inn i disse to uttrykkene her. Setter jeg inn 1 for x, så får jeg 2 ganger 1. Og y, den er jo ikke med i selve uttrykket, så det spiller ikke noen rolle at det står 0 der. Så fx, det er da 2. Fy i punktet 1, 0. Da setter vi inn punktet 1 for x inn i uttrykket, og vi har jo ikke noe x her, så den spiller ikke noen rolle hva den x-verdien er. Men y er lik 0, så vi får da 2 ganger y som er 0, er lik 0. Og som vi sa, f av ab, f av 1, 0, det var lik 1. Så nå når jeg bruker dette generelle uttrykket mitt, det er f av a b pluss, jeg får da f av a b, den var lik 1, jeg kan bare skrive det direkte inn her. Så uttrykket for tangentplanet er da f av ab pluss fx, som er 2 ganger, og så skulle vi da ta x minus a, og går vi tilbake og ser her, x minus a, og a, det var jo 1, og b var lik 0. Så vi får 1 der, og så får vi pluss fy, som er 0 ganger y minus b, og b var 0. Sånn der. Så det er hele uttrykket, ser dere, for tangentplanet. Så dermed er vi i mål, altså z, den er da lik 2x minus 2 pluss 1. Så når jeg ganger ut her, så det blir altså 2x minus 1.